KrF-leder Olaug Bollestad var opprørt. Regjeringens eldreomsorg fikk gjennomgå. Nå ber hun om mer penger til ansatte og et nasjonalt tilsyn som skal avdekke svikt. Det skal jo være et tilsyn som for det første skal gi oss realiteten i norsk eldreomsorg. Og det må være et tilsyn som går inn i alle deler av eldreomsorgen i alle kommuner. Avsløringene av uverdige forhold som sjeldne bleieskift gjør at SV går lenger, med krav om hvor mange ansatte det skal være for hver eldre på sykehjem. Vi krever at det er nok folk og rett kompetanse. Og derfor så foreslår vi nå en bemanningsnorm for å nettopp sikre at det er nok folk i eldreomsorgen. SV vil også ha en opptrappingsplan for å sikre hele og faste stillinger. Ifølge SSB blir det mangel på flere titalls tusen helsepersonell i årene fremover. Hvor skal dere hente folkene fra? Det er en utfordring, og derfor så må vi sikre en at vi er nødt til å beholde de dyktige folka som i dag jobber i pleie og omsorg, og ha en forpliktende plan for det. SVs forslag legges frem i Stortinget tirsdag, men gjennomslag for bemanningsnorm må de trolig kjempe hardt for. Jeg tror det binder opp ressursene på en uheldig måte også, når man sier hvor mange sykepleiere som skal være der og der, eller helsefagarbeidere. Det er nok bedre at man klarer å planlegge det ut fra den enkelte virksomhet, ut fra hvordan folk som er til stede på et sykehjem eller i hjemmetjenesten, eller hvor det er man trenger disse menneskene.